Jeg skal nå ta og vise hvordan en kan lage til en mappe som elevene har tilgang til. Her har jeg et fag som jeg vil ha en mappe der jeg legger til noe her. Kaller den for deling. Prøvestest. For det er da som er målet med denne. Bruk aktiv. Ja. Når jeg nå har det, så skal jeg administrere tilganger. For jeg vil at elevene skal kunne delta i denne. Så det jeg vil nå her, det er at jeg vil at alle sammen her skal kunne ha tilgang til det. Så da trykker jeg først på den for å velge alle. Eller jeg kunne valgt bare de for hvis jeg skulle ha det i egen gruppe. Trykker på legg til. Da er det sånn at alle her som jeg nå har flytt over der, det er tilgang til denne mappen her. Da kan disse vise og delta i mappen. Det betyr at de kan legge til ulike element på like linje som vi som lærere kan gjøre. For å sjekke noe hvilke tilganger elevene har fått, så tar jeg og trykker på tilganger. Vise en liste over hvem som har tilgang. Og da ser jeg her at de har tilgang til å delta og lese. Men for å kunne legge til element, så må de ha tilgang til å skrive og redigere. For å gjøre det, så må jeg trykke på gi ekstra tilganger. Da sier jeg at ok, jeg vil at jeg skal kunne skrive, jeg vil at jeg skal kunne delta. Sånn at jeg da har valgt det. Vel alle sammen, gå nedåt, trykker på legg til, og ser nå at alle disse har nå den tilgangen, og trykker på fullfør. Vente til operasjonen er fullført, da skal disse her da ha tilgang. Så hvis jeg går inn nå her, går på tilganger, og ser dere på en viss detaljert oversikt, så ser jeg da at alle nå har tilgang til å skrive. Jeg vil ikke gi deg tilgang til å evaluere, for det ligger innunder lærerfunksjonen.